Stiller du forberedt, Lotte? Nei, forberedt? Jeg vet jo ikke hva gjester som kommer en gang. Det er jo det galneste av alt stort sett oppi dette her, da, så... Du vet ikke hva gjester som kommer en gang? Nei, jeg har ikke tenkt så mye på dette, jeg, da. Nei, nei. Du tar det som det kommer? Ja, ja. Ja. Men skal vi lage en middag og lage til noen underholdninger jeg har fått beskjed om? Ja, det liksom en del av konseptet det, da. Hva slags underholdning snakker vi om? Vi får se hva som kommer, dukker opp. Årene seg da mest. Da. Ja da. Men hvem er dette? Nei, det jo Randi da. Det hun bor med. Ja, det kona di, ja. Hei, Randi. Men jeg kan ikke vise deg i kjøkkenet. Jeg vet jo ingenting her, jeg da. Nei, det var jeg litt redd for. Altså, ikke du. Steiker bare noe, vet jeg henne. Steiker noe? Nei, men det eneste jeg vet er hva jeg har. Ja, ja. Hvor ofte lager du egentlig mat, Lotte? Nei, det er veldig... Veldig sjeldent, egentlig, det regner. Jeg lager jo ikke middag. Nei. Det er kanskje et speilegg i ny og ned. Ja, da streker jeg karbonade og et egg av og til. Jeg er ikke så flink. Nei. Du har ikke flatbrød òg? Det er så skikkelig greier, det. Heimelaga. Ja, ta en smak. Ja, jeg er klar også. Hun har kvite 16 år til. Ja, ja. Nettopp. Jeg kan jo være enig i det. Hva ser du etter nå, Lotte? Jeg ser jo hodet. Ja, akkurat. Hvor mange skal du ha? Nei, det holder stort sett med en halv til hver. Ok. Men skulle ikke du ha med en ishockeyspiller, eller ta med en pakke til? Så. Ja. Sånn. Hvordan ser man egentlig at det er et godt sauehue? Nei, du ser at det er en sau, men de ser jo bra ut da. Ja, ja, jo. Da må vi kremfløyte da, vel? Tror ikke det? Ja, hva tror du? Vet ikke jeg. Nei. Hva er forskjellen, tror du? Faen, jeg vet ikke. Jeg må finne han der. Dette går ikke, da. Nei. Du skal lage et sånt her moltekrem. Hva fløyte skal du ha, da? Kantfløte, her borte. Vet ikke jeg. Det er jo all slags typer nå, plutselig. Ja, så plutselig er det vel ikke. Jeg tok sånn. Er det nok, tror du? Hæ? Til fire? Jeg er sikker du hører igjen. Ja, det lyser ikke. Det blir ikke litt mye opp i gryta? Jo, men det er litt av øyre stikk opp nå, da. Jo da, men... Det kunne kanskje tatt ut... Et par? To, da. Ja. Lotte, jeg tror du har satt på feil plate der, altså. Ja. Nei, det har jeg faen ikke gjort rett, nei. Jo. Jeg sa jo dette. Det er jo skru på riktig nå, så. Den, da. Ja, prøv den. Sånn. Ja. Og fram med brødkniven. Ja. Sikker på at du bruker riktig kni nå, da? Ikke mas. Nei vel, nei vel. Jeg tror dette er rett nå. Ok, ok. I hvert fall godt nok. Ja. Simmer, passer det lokket? Antall litt. Faen. Sånn, ja. Det får gå og se. Eller hva sier du, Lotte? Nei, men det går så vel til, da, tror ikke du da? Jo da, helt sikkert. Dette går bra. Ja, bra. Vi har jo ikke begynt enda engang. Ok, men det ordner seg, da. Kan vi si det sånn? Du har litt kontroll. Nei, jeg har ikke mye kontroll. Skjønner. Men jeg lurer på om vi skal begynne med den forretten og lage til noe der, jeg. Og da starter du med? Jeg skjærer løk nå, da. Ja, jeg vil si med løk. Porreløk, da. Ja, nettopp. Så må jeg ha sånne sjalottløker, da. Ja, hva er egentlig forskjellen på sjalottløk og annen løk? Nei, det er navnet, da. Og? Jeg vet ikke. Det er jo han Brimien som maser om den her. Det er så jækla bra til alt mulig, da. Sånn. Sånn, ja. Det er forskjellige fargaver på dette her, faenskapet. Men skal jeg ta rødbeter opp i dag, kanskje? Ja, kanskje det. Kjør på. Ja, det er jo forrett, for faen. Hysj. Ja. Hva gjør du med rakfisken nå, da, Lotte? Jeg får skjære opp små beter, jeg, kanskje. Ok. Ja, det der, ja. Du er glad i den brødkniven. Ja, det er så mye kniver her, men det er jo ingenting som biter. Nei. Ja, det er noe halvråte. Ja, det er nok. Jeg tror dette er rikelig. Ja. Det er... Det er jo ikke alle slike, sånn sett, da. Nei, da. Her blir det rikelig med fisk til forrett, og du ødelegger nærmest fisken når du skjærer den på den måten. Hei! Jeg skal lage sånn der... Kremfløte. Kremfløte til moltene. Nå er jeg spent. hvis jeg skal tøffe meg fra gjestene, så må man jo gjøre det skikkelig, dette her, da. Forsiktig. Ja. Ja, ja. Bravo! Flette meg, altså. Det virker jo! Ja. Dækle. Ikke verst. Faen. Ja. Faen. Det var litt sånn, nå. Nei,
Nå? Nei. Fy faen. Ja. Se hvor spent den er nå. Ordnet seg det? Ja, ja, ja. I hvilken grad er den sterk eller svak eller mild? Helt opp. Ta fin ting flatt. Men skinnene spiser du ikke? Jo, jo. Skinnene er jo det beste jeg ser. Ja, men du må jo fortelle oss. Jeg kan dette, kan ikke jeg. Du kan ikke sitte og mate deg hvor så små unger her. Nei, men du må fortelle meg hva jeg kan spise. Ja, ja, ja. Du fikk kjeft av Lot Erik? Ja, han rett og slett kjeftet på meg fordi jeg ikke hadde spist skinnet. Ja. Skål da. Skål, ja. Nei, det går ikke. Jeg må ta litt pota. Oh. Det er ikke for feminister, dette her. Nei, for feminister. Ja, men det har jeg lurt litt på. Hey, har du fått ut hva feminist er for noe? Jeg lurer hele tiden, jeg. Ja, hva er det sutter og klager over? Hva er problemet jeg kan? Lurer jeg på. Sier du det er feminist? Eller hva er feminist? Feminist er at du har lyst at kvinner skal ha like rettigheter som menn. Ja, da har den vel jagget i Norge, da. Det er mer sånn holdningsting. Det er veldig vanskelig å forklare, men det er et eller annet, du kan liksom bare sensa det noen plass av den der holdningen som er litt annerledes. At du sier hverdame, jeg vet litt sånn der, jeg vet ikke, det er mange sånne titler som kanskje kan være litt sånn... Det kan skulle være et værobjekt, tenkte du? Nei, men at du kan ha det sånn kjønnsneutrale ord, da det handler mer om jobben du gjør enn at kjønnet du er, da. Du stanga og stanga der, Heidi-Marie. Ja, men det der har jeg tenkt at det er ikke vits å diskutere med han, for jeg tror han gir seg litt til også. Jeg tror egentlig vi er ganske enige, men det er jo mer sånn kjønnsrollemønster vi er litt uenige i da. Litt. Vi er betalt for likt arbeid, for eksempel. Ja, da får du jo. Kontordamme, vi får akkurat hva vi har. Liksom, hvis du skal snakke bare på sånne enkelte situasjoner, kontordamer mi her eller der, da blir det vanskelig å diskutere det. Okay. Ja, men dritten i det da. Selvfølgelig taper du alltid når du prater med deg uansett, så det er jo samme faen. Du vet jo ikke hva du skal si, Marna. Du må bare sitte og... Nemmen, vovven. Ai! Ja, hva kjekka å snakke med deg. Ja, hva gale. Hva gale dette. Du ble reddet av din beste venn. Ja, det er alltid godt å ha en hund som kommer opp til deg og kan klappe litt på den da også. Ja, skjønner. Og en dame av hun også, det er hun altså. Ja, og damer skjønner litt av hvert. Ja, ja. Skjønte at det var gale. Ja. Nei, jeg gidder ikke diskutere med henne. For du... Se hvor svett Leif Einar er nå. Han står på her. Han jobber altså livskiten ut av seg her. Oi, men det er kaffe i skoene vi kanskje har hatt. Ole! Har vi glemt å lage kaffe? Det er så dårlig. Men jeg har tenkt at det måtte være utrolig kjekt å prøve å kjøre en gravemaskin. Skal vi gjøre det prøve en dag? Ja, det hadde vært kjekt. Jeg tenker... Nå må du sitte på fanget. Hva er det? Ja, jeg... Hadde du sagt at han, og at han måtte sitte på fanget? Nei, da står jeg på siden. Ja, feministen. Til forrett serverer Elin varm skjevresalat med honning, valnøtter og spekerskinke. Ja, skulle jeg liksom vite hva det betydde? Jeg har jo aldri hørt om den før. Ikke? Den hva? Skjevresalat. Skjevre. Og honning, hva du kalte det før? Valnøtter. Ja, nei. Jeg vet hva valnøtter er. Ja. Til hovedrett blir det bacon, surret, pestokylling med rotgrønnsaker, poteter og hvitløkssaus. Ja. En surra kylling. Ja. Men hvordan var forretten som helhet da, Lotte? Nei, den var jo egentlig grei da. Det er litt mye sånne løvetann og greier de laget til oppi der da. Aha. Med blokker og blad og alt mulig sånn. Det hører ikke hjemme i en forrett? Ja, det er jeg helt sikkert da, men jeg er ikke vanlig å ete og sånt. Nei. Hva gjorde at du fikk jobben som vær... Hva heter det? Vær vert? Vær... Vær dama. Og hvordan tror du det ser ut hos Erik, Lotte? Det er jo sannsynligvis... Han kan jo middag litt om det Petter Pilgaard, sant? Ja, sant. Kjøpte seg noen sofaer til 100 000, og... Ja, eller mer. Og noen så greier, så de så vidt har råd betaler selvfølgelig før skal vi tøfte. Muligens at det er litt sånn stil som så det er. Ja, jeg vet ikke om det helt stemmer også. Da kan det være noen kabskjell og noen styr kanskje nå. Ja, hvorfor tror du det? Nei, han er kanskje typen til det da. Ja, han er kanskje det. For til forrett blir det nettopp kamskjell med blomkålpuré og bacon. Ja, det var så passet, ja. Traff godt der. Ja, traff godt der. Men tror du det smaker godt da? Sannsynligvis ikke, men det er det jeg får prøve. Ja. Hvis ikke du hadde vært ishockeyspiller og tømrer, hva er drømmeyrket ditt da? Det jeg alltid har hatt lyst til å gjøre, som jeg aldri har gjort da,
Det er å være hovmester på en restaurant. Du har ikke drømt om å være hovmester? Fy faen. Jeg kødder ikke. Du er så bra. Ja, men jeg kødder ikke, men... Hvis du står for deg, så skal jeg respektere. Jeg skal åpne en restaurant, så skal jeg få jobb med en gang. Ja, men, jeg skal være hovmester, uansett. T-post. Det måtte en sånn til. Ja! Jeg tapte ikke da. Hun begynte. Nei, du... Elin og Heine-Marie. Du, da har telt ikke. Ikke se på meg, jeg har ikke sagt et ord. Ikke det som kan stille spørsmål en gang. Du, da har telt ikke. Ikke faen. Lotte. Sorry. Det er... Jævla revolt. Det er røykte, faktisk. Nei, men da er vi enige om at det her, det gikk ikke. Du har gjort et forsøk, og jeg setter kjempepris på det. Ja, det er bra. Du gjorde et ærlig forsøk. Ja. Den liker jeg. Kjør på den desserten. Faen, takk av faen for å drikke øl oppi dette. Chille ned med noe øl der. Skål. Jeg synes du er dritflink uansett. Jeg. Hyggelig, hyggelig selskap. Ja, ja, ja. Jeg er glad i deg. Det er derfor vi sier det. Jeg skulle mangle salt. Ja, du sa jo det. Salt på maten. Og, på maten, ja. Og da rev han maten han ga oss til dessert, så jeg tror jeg gir han en... for å få en fire. Ja, det var vondt, men kanskje litt godt likevel? Det var egentlig ikke det, men han er jækla grei type. Jeg liker han jo. Ja, det gjør jeg jo. Nei, nå har hun rotet, så vi ikke lager dette her... Ja, bare gjett. Noen brownies-greier. Brownies, så er det sjokoladekake-greier, kanskje. Ja, kanskje. Til dessert, sjokoladekaker spesial. Ja, det har jo rett, da. Ja, ja, ja. Ja, det er ikke galt, dette her. Nei, det er ikke galt. Nei, da banker jo igjen, why the time. Ja, ja, ja. Liker du sjokoladekake? Nei, det er jo ikke det, men... Nei. Skal du ete av papiret, da, tenkte du? Dette papiret skal vi ete, ja. Elsker mye ting. Nei, jeg forstår ikke dette ting. Dette er jo så kjekt. Var du litt skeptisk til forretten, Lotte? Den forretten med plastikkpannekaken, den har jeg aldri sett før, da. Så, nei. Det var jo sånn litt muffens nå. Pass på at den er heit. Du kan ikke ete plastikk, for faen. Det er merkelig greier, da. Ja. Kanel og øl. Skyller den av meg, ja. Hallo, russefest 2017. Nei, jeg er så kjent. Var det bra, Leifeina? Du ga opp kjapt der, Lotte. Ja, altså, det kom ingen vei, så det er jo bare å spytte det ut. Ja. Det går ikke an å ete, da. Nei, det går ikke an, da. Litt artig straff, da, eller? Nei, det er noe klam. Nei, det er sånn drittunge greier, da. Ja.